Hei, hei. Sitter dere godt? Sitter dere godt, sa jeg. Følg med her da. Følg med her! Sånn, ja. Sitter dere godt? I dag skal vi besøke Tusseladd. Jeg lurer på hva slags fantestrøker han finner på i dag, jeg. Hei. Hei, dere. Grunnen til at jeg fisker i dag, det er at i dag skal Tusseladd klippes og børstes og limes. Og er det noe Tusseladd ikke liker, så er det å tusles og laskes. Nå skal jeg rope på Tusseladd. Tusseladd! Nei, men jeg har funnet på noe lurt, for han er rant å komme, for han vil jo ikke bade. Og det er et kjøttben. Hva skal vi se om han kommer nå? Tusseladd! Kjøttben! Kjøttben! Her, her, her! Se her, du! Tusseladd, Tusseladd, se der, se der! Se der! Tusseladd, se der! Tusseladd ble som vanlig spilt av Per Aabel, og Smutt og Smile ble spilt av henholdsvis Traf Maurstad og Wenche Foss. Dette programmet kan du se igjen i morgen tidlig, i morgen formiddag, i morgen ettermiddag, i morgen kveld, i over i morgen morgen, i over i morgen formiddag, i over i morgen ettermiddag, i over i morgen kveld, i over i over i morgen kveld, i over i morgen, over i morgen, i over i morgen. I tro og kiv i dag.